Og vår neste tema er avledning. Hva i all verden betyr avledning, Simon? Ja, avledning betyr ikke avkledning. Men, takk. Avkledning er spennende, men avledning er også morsomt. Og det er heller ikke noe som tryllekunstnere holder kanskje på med avledning. Men vi har sjakkspillere, og man har magikere der også, så får det til. Men det handler om å avlede oppmerksomheten. Ikke til motstanderen, for motstanderen kan tenke, man må ikke forstyrre motstanderen, man er gentleman slik. Men man må avlede en brikke. En brikke kan ha for mange oppgaver, den kan være overarbeidet eller stresset. Så da må man avlede denne. Vi har noen fine eksempler. Her ser vi at det står en løper på D2 som dekker E1-feltet. Hvis den ikke dekker E1-feltet lenger, hvis den kan avledes, så vil det bli sjakkmatt. Og det avleder vi lett med det andre tårnet. Ser du hva svart skal gjøre, Olga? Tårn C3. Du ser det nok. Det avleder ikke noe som helst. Men hadde tårnet gått ned hit, så må løperen slå dette tårnet, og det andre tårnet kan gå ned til E1 og sette sjakkmatt. Løperen blir avledet. Det var malen på hva avledning er for noe. Her har vi et annet eksempel. Ja, Olga, vi setter deg på prøven på nytt. Hva i all verden skal avledes her? Løper Horsu! Løper Horsu. Det er full kontroll. Kongen skal avledes. Kongen har en oppgave. Kongen skal dekke damen. Skal holde seg med ved sin political advisor, som det heter på russisk. For dame på russisk er faktisk political advisor. Det er ikke en dame. Og vi har også lært at en hest er elefant. Nei, det var løper som er elefant på russisk. Men i hvert fall, kongens oppgave var å dekke damen, og hvis vi gir en sjakk, så må kongen fjerne seg fra dronningen, og vi tar damen. Kongen var avledet. Dette følgende tema er veldig velkjent, det dukker opp veldig ofte. Vi ser at hvit truer damen. Men dessverre den er dekket av svarts tårn. Men med en liten avledningsmanøver, så vil den dekningen snart forsvinne. Jeg tapte et parti akkurat på denne måten. Ja. Og jeg var så overrasket da jeg så trekket til motstandere. Jeg nesten fall off. Du datte av stolen? Ja. Ja, det var akkurat sånn. Det er ganske vanlig faktisk. Dette er et motiv som ofte oppstår, så merkte dere det. Pattern recognition, som det heter. Magnus Carlsen har også forklart det, at hvis man ser mange slike motiver, så gjenkjenner man dem. Sjakk. Oi, var det mulig? Ja, det var mulig, fordi at hvis svart slår det tårnet, så er ikke damen lenger dekket. Det var en avledningsmanøver. Hvorfor kan han ikke spille med kongen til G7? Jo, det kan han. Han har luftet. Så han har luftet her. Så det er ikke matt, sånn sett, så kan man faktisk gå hit. Men da ser vi et annet motiv som dukker opp. Når hvit da slår denne damen, så har det tårnet her litt for mye å gjøre. Det er nødt til å slå tilbake damen. Men da forsvant dekningen av det tårnet. Så han tappte tårn. Så det var jo kjipt å tappe partiet. Det er game over. Her ser vi en annen variant av avledningsmanøver. Denne her var ikke så opplagt faktisk. Såpass lite opplagt at jeg selv måtte fumle litt før jeg ikke så motivet, men før Olga sa motivet. Det er fordi faktisk det er veldig vanskelig å se lange trekk. Ja. Fordi vi kan konsentrere oss på kongen. Ja, vi har veldig fokus på kongen. Det er jo kjempeangrep mot den hvite kongen. Og så plutselig kommer løsningstrekket fra en helt annen kant. Veldig, veldig vanskelig å se faktisk. Men svart kan
spiller løperen til A6. Det er overraskende. Det er overraskende fordi man tror at det må skje noe borti her et sted. Hvis man går nærmere etter, så ser man at det er ikke så lett. Men med løperen til A6, så vil man plutselig oppdage at damen på E2, som har en oppgave, nemlig å dekke løperen på F2, slik at ikke hvits dame og hest, at det blir sjakkmatt der. Altså hvis han slår den, så følger sjakkmatt. Hvorfor kan ikke dama fortsette til D2? Eller? Han kan ikke flytte seg, for da vil den hvite kongen være truet. Han kan spille den. Det hjelper heller ingenting. Det ender ikke saken noen ting. Han kan også slå her. Men det hjelper heller ikke noen ting. Svart kan sette sjakkmatt på F2, støttet av tårnet på F8. Og damen er stadigvæk bundet. Den kan ikke flytte, fordi da blir kongen slått. Så det er vakkert gjennomført angrep. Dette her er faktisk en helt nydelig stilling. Dette var en stilling som oppstod i et parti. Og om dette reddet livet til vedkommende er uvisst, men det var i hvert fall noe som garantert reddet dagen til svartspilleren her. Svart har en nydelig kombinasjon basert på dette avledningsmotivet. Det ser ut som man kan sette sjakkmatt slik. For om svart slår, nei, om hvit slår, så kan hvit bare utsette matten. Det var sjakkmatt. Men det er bare det at etter den sjakken så kan hvit være veldig fiks. Han kan gå hit og mellom. Og han har gardert sin første rad. Her blir det ikke noe sjakkmatt på første raden. Og stillingen er jevn. Men svart hadde et veldig fint innledende trekk. Veldig overraskende igjen. Han klarte også å slå her. Fantastisk strekk. Tårn slår A3. Midt i slag. Og nå ser vi at hvis han slår med bonden, så kan svart slå tårnet, og det blir sjakkmatt. Han kan gå imellom, men det hjelper ikke. Svart forsterker presset på første raden. Når den slår, kan hvit bare utsette matten et trekk. Det var helt forskjellig. Han kan gå mellom noe annet også. For eksempel slik. Men tårnet følger likevel ned til 1 og setter sjakkmatt. Så det betyr at han ikke kan slå med bonden. Hvis han slår med tårnet, da følger dame 1, sjakk, og hvit kan bare utsette matten. Og om han slår med damen, så følger også dame 1, sjakk. Og hvit kan bare utsette matten igjen med å slå, og det er sjakkmatt. Så dette var en flott kombinasjon, som kombinerer flere temaer. Men avledningen var i hvert fall viktig, og deilig var det nok for svart å få til dette her. Vakkert. Altså, det var veldig vakkert, men Simon, jeg ser at dette er en blanding av forskjellige faktisk taktiske motiver som vi har allerede lært. Kan du forklare litt mer hvilken motiv vi så på vei? Ja, det er litt interessant. Det er flere motiver som gjør seg gjeldende. Når man slår her, så ser vi at den B-bonden som slår, den er faktisk bundet, den kan ikke slå. For at da blir det slått her. Så det er binding. Så det var binding. Vi har allerede lært om matt på siste raden. Det er et tema som i høyeste grad er et tema her. Og så har vi dette avledningen. Det som skulle avledes her var enten damen, som hvis den damen skal vekk, slik at den ikke lenger kan gå mellom på til F1. Så det var flere flotte motiver som ble kombinert her. Hadde hvit luftet tidligere, hadde han hatt bonden der, så hadde alle disse motivene vært borte. Så da kunne det vært godt å ha litt luft foran gangen. Takk. Og vi oppsummerer at avledning er når en brikke avledes fra dekningen av noe. Enkelt og greit. Hvordan avleder du, Olga, dine motstandere? Det er sånn.
Ja, nettopp. Du er nok god til det, tenker jeg. Ikke så vanskelig.